Øvelsen Cold Response hadde en besetning på 5 personer ombord. Det kom aldri fram i Kiruna i Sverige. Norske, svenske og danske letemannskaper har lett i snart 3 døgn under svært vanskelige leteforhold. Været har vært bedre i området de siste timene, og for et par timer siden ble det funnet store deler av Hercules-flyet. 120 personer og 3 helikoptere leter nå for fullt. Alselin håper på å finne de savnede i løpet av dagen. De styrker som finnes på marken og i luften med helikopter, de fortsetter søkandet etter overlevende. Reporter Katrine Humberseth. Og reporter Dan Henrik Clausen, du er i Nikkaluokta, der redningsarbeidet ledes fra. Hva skjer nå som havaristedet trolig er funnet? Ja, her som jeg står ca. 2 mil fra der det søkes, så kryr det av presse i området som vil ha svar på hva som har skjedd med det savnet flyet. Det har jo ikke vært sett siden torsdag ettermiddag klokka 14.55 da det forsvant fra radaren. Været de her søkedagene, det har vært så dårlig, men nå er det solskinn og god sikt og lite vind som gjelder. Det søkes både i lufta og på bakken, som vi har hørt, men det er en annen fare som lurer, og det er snøskred. Ifølge svensk radio så har det gått 4 snøskred i dette søkeområdet, og man skal vest nok nå være i gang med å sprenge ut snømasser med eksplosiver for å bedre sikkerheten til de som søker etter de 5 savnede. Hva er blitt sagt om de 5 nordmennene som er savnet? Ja, områdesjefen i svensk politi, han sier at det fortsatt er håp om å finne de 5 savnede i livet. Han vil ikke si noe om hvordan vrakdeler som er funnet, men han bekrefter at de er veldig sikre på at dette tilhører det savnede Hercules-flyet. Takk skal du ha, reporter Dan Henrik Clausen, som altså følger redningsarbeidet i Sverige. Og Forsvaret bekrefter altså at deler av det norske Hercules-flyet som har vært savnet, nå er funnet. NRK Dagsnytt, Anne Skårseth. Superdiplomaten Kofi Annan skal finne freden i Syria, men hvordan tenker og jobber han? Det vet hans gamle medarbeider Jan Egeland. Britenes statsminister har vært i Washington og blitt godt mottatt. Hva er det med disse 2 landene? Vi spør seniorkjennerne Per Edgar Kokkvold og Geir Lundestad. Vi skal til Cape Town og møte den store krimforfatteren Deon Meyer. Vi skal til Riga, det eneste sted hvor de ærer Waffen-SS. Den britiske kongefamilien reiser verden rundt for å hylle mor. Og vi skal på kino i Teheran eller i Tel Aviv, for de ser den samme filmen. Velkommen til Verden på lørdag. Jeg heter Tom Kristiansen, og korrespondentbrevet kommer fra Japan denne helg. 2 bilbomber vekket Damaskus befolkning i morges. De gikk av i nærheten av sikkerhetstjenestens lokaler, og flere er blitt drept. Det er 1 år siden de første protestene kom i Syria. Siden er 9000 sivile blitt skutt og gravd ned. Midt i kaoset står nå Kofi Annan, som FN og Den arabiske liga har bedt om å mekle og finne den umulige freden. Og i går la han fram sine krav for FNs sikkerhetsråd. Stop the violence. Accelerate humanitarian assistance. And establish credibility and confidence for the political process when it is initiated. Hvordan ser Kofi Annans meklingsforsøk ut for dem det gjelder? Vår Midtøsten-korrespondent Sigurd Falkenberg Mikkelsen er i Beirut i nabolandet Libanon. Det var ingenting som minnet om en rask løsning på konflikten i Syria. Han advarte blant annet om farene for en spredning av konflikten til regionen, og sa at han gjorde sitt beste for å få til en fredelig løsning, for at det til slutt skal være mulig å få satt i gang en politisk prosess som kunne lede til et demokratisk Syria. Det virker uendelig langt unna akkurat nå. Under linjene lå et ønske om at Kina og Russland skulle snu. For at Annan skal ha noen som helst mulighet til å lykkes, trenger han et forenet sikkerhetsråd i ryggen. Og den enigheten har ikke vært mulig å oppnå under det året som konflikten har vart til nå.
Også hit til Libanon kommer flyktninger daglig, og menn i litt mindre antall enn til Tyrkia. Og når jeg den siste uka har spurt syriske flyktninger, politiske aktivister eller guerillasoldater om Kofi Annans oppdrag, har de alle gitt samme svar, med noen variasjoner. Ingen har tro på at han vil lykkes. Alle tror de Bashar al-Assad bruker dette for å kjøpe seg tid, for å ta unna det som måtte være igjen av internasjonal press. De har blitt skuffet så mange ganger før. Nå føler de at de bare kan stole på seg selv. Jan Egeland, velkommen i studio. Som visegeneralsekretær i FN jobbet du tett med Kofi Annan. Hvordan jobber han nå for å finne en løsning? Så Kofi Annan er vel en av, kanskje ikke bare en av, men den mest erfarne internasjonale diplomaten vi har. Han har vært inne i veldig mange meglingsoppdrag før. Han lyktes i å avverge full borgerkrig i Kenya etter valgene der for et par år siden. Han har imidlertid i denne situasjonen, som han sa selv i en samtale jeg hadde med ham da han var på vei til regionen, det vanskeligste oppdraget sitt noensinne, og det tror jeg det er to grunner til. For det første, fordi han kommer for sent i gang, altså han ble invitert inn etter at dette utviklet seg i ett år. Bitterheten er helt enorm. Det er utrolig vanskelig å avslutte en konflikt som har nådd så langt. Og det andre er at det internasjonale samfunnet er i mye mindre grad enhetlig bak en løsning, og de står ikke bak enhetlig press på partene, slik det gjorde da de backet ham opp i Kenya i sin tid. Hvordan er det han jobber? Ja, han er for det første flink til å lytte, til å høre, men enda viktigere, han er flink til å bygge opp allianser, altså nettverk på forhånd. Mange tror at en megler er liksom en person som må komme på de mest mulig geniale kompromissene. Det er sjelden slik. Det er, han eller hun er sendebud på vegne av noen. I dette tilfellet den arabiske liga og FN. Og da kommer man etter hvert forhåpentligvis med et tilbud de kan ikke avvise. An offer they cannot refuse. Og det innebærer at du må ha en størst mulig gulrot og helst en veldig svær pisk. Har du ikke stor nok gulrot og ikke stor nok pisk, så vil parter, slik som Assad i dette tilfellet, som slåss med ryggen mot veggen, føle at nei, det er bedre for meg å fortsatt slåss, fortsatt knuse opposisjon. Og jeg tror det kommer dessverre til å være slik en god stund fortsatt. Aud Lise Norheim, du har bestyrt ambassaden i Damaskus og er nettopp kommet hjem. Assad ønsker at Kofi Annan skal lykkes, sa en talsmann. Ja, Assad har ønsket, eller sagt, at Kofi Annan er velkommen. Og han hadde to lange samtaler med ham da han var i Damaskus. Sånn at det, han ville vel neppe heller si noe annet, vil jeg tro, men jeg er veldig enig i det som Jan sier her om når Kofi Annan har kommet inn, at han har kommet inn sent, og at Assad nok kan holde på lenge, og at vi kan se at dette drar ut i tid. Og jeg synes nok at det vi så da han hadde den første samtalen med Kofi Annan på forrige lørdag, så vi at de satt og snakket sammen samtidig som da hæren, Assads hær, hadde begynt sin store offensiv i byen Idlib. Og det er for meg en nokså påfallende signal å gi når du begynner med i forhandlinger eller begynner samtaler i noe du sier at du ønsker skal lykkes. Egeland, hvor konkret er Kofi Annan overfor Assad om hva som skjer utenfor døra, hvilket Assad muligens ikke riktig vet? Jo, han er veldig konkret. Altså, det er et veldig stort sprang mellom det en forsiktig mann som Kofi Annan vil si utad, og han har blitt kritisert fra mange hold, både i Syria-konflikten nå og i tidligere konflikter, om at det er for ullent, det er for uklart, han burde fordømt den ene eller andre parten mye mer. Utad vil han komme med veldig generelle erklæringer. Innad har han kommet med et helt sett av forslag, det vet vi, eller egentlig nærmest ultimate krav fra det internasjonale samfunnet, humanitær tilgang, våpenhvile, en overgangsordning for å komme ut.